Hei hei alle sammen, nytt år, nytt smell, vi går for The Bomb. Just the heat. Heia, og velkommen skal dere være. Som sagt I introen, The Bomb. Dette en saus jeg egentlig har hatt lyst til å prøve lenge, faktisk mange år. Ikke kommet over den. Ikke tenkt at jeg kan bestille på norske nettbutikker. På chilisauser.no det vel. Men jeg fant ikke det. Jeg skulle egentlig ha Beyond Insanity. Men denne her jo dobbelt så sterk. Og det kan jo ikke være dumt I det hele tatt. Det bare bra, sier vi. Men Ettersom Beyond Insanity det står at det sausen alle kan lære å hate, så burde denne her være enda lettere å hate. For det skal vi smake skikkelig flybensin og høgg. Så dette blir morsomt. Ja. Som det da står beskrevet om denne sausen, det advarsel. The Bomb Ground Zero Hot Sauce nesten dobbelt så sterk som The Bomb Beyond Insanity. Dette alvorlige greier, og ikke for barn. Så jeg burde kanskje ikke røre den, siden jeg så ung. Testet til 321.900 Scoville enheter. Men det jo ikke så ille, det bare habanero. Bare, her sier jeg, ikke sant? Vi startet med habanero-pepper, og blandet dem med søt ananasjus og naturlig pepperekstrakt, for å lage denne sausen som testet til 321.900, ja, som sa. En av de sterkeste sausene på markedet. Ja, det stod egentlig på planeten, men jeg leste feil. En dråpe om gangen. Styrke ekstrem. En dråpe om gangen. Ja, da passer det bra at jeg har en forvokst teskje. Midt mellom en teskje og spiseskje. Jeg skulle egentlig... Jeg kjenner det svir I ansiktet her. Jeg har tatt på ansiktet tydeligvis etter jeg tok fram sausen. Jeg skulle egentlig spille denne her episoden for et par dager siden, men så klarte jeg, mens jeg romsterte I kjøleskapet for å se hvilken saus jeg skulle ta, så kom jeg tydeligvis bort på en av øyet mitt, og da trodde jeg faktisk øyet mitt skulle dø. Så det ble ikke noen innspilling for denne her. Så det sterke saker. Vær forsiktig hvor dere tar etterpå. Yes, hot stuff. Men, dere ikke her for å se meg prate, eller høre meg prate. Dere jo her for å se meg slite. Og det jo hele grunnen til at vi gjør dette her. Så ja. The Bomb Ground Zero. Det blir morsomt. Og jo, jeg kan jo si det før jeg dør, mens jeg klarer å prate. Abonner gjerne på denne kanalen. Del med venner. Lik, og så videre. Kjempekoselig. Takk til alle dere som faktisk abonnerer allerede. Og kom gjerne med forslag, hvis dere har noen ideer om hva dere vil jeg skal prøve. En eller annen gang, en saus, eller en chili. Skriv ned I kommentarfeltet. Så kan vi se hva vi klarer å få til. Ja. Da det bare å begynne. Åpne. Da bare riste jeg kanskje litt først. Å, det tjukk guffe, altså. Åh. Ok, det lukter at det her går noe gærent. Ja. Det vanskelig å beskrive lukta, egentlig. Kom igjen da. Det var ikke lett. Vent litt, jeg må bare hente noe annet jeg kan få et greie med.
Når du tvil, bruk tannpirker. Skal vi se. Da vil du sørre gjøre det her utenfor kamera, men dere skal få se skje uansett. Åh, fytti. Oi, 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 hei, hei. Dette ser jo smart ut. Oi, oi. Kommer dette ett siden den bor her, sikkert? Ja, ja. Ja, der lukter jeg ikke det. Ja, ja. Vi får... eller ses på den andre siden, eller hva du sier. Jeg skjønner hva du mener med den smaken. Åh. Åh, fytte. Dæven. Oi. Den. Satt hjemme. Det var kolen, det hjelper jo ikke. Å, fytti rakkeren. Det var ikke godt. Går vi jo. Jeg sier takk for meg. Godt nyttår. Kjære veis. Ha det.